Ok, før vi starter, nå sitter jeg her med ukens gjest, Henrik Flatseth. Erik er forsinka, som han ofte er. Du skal få en hemmelig utfordring av Henrik. I starten av episoden så skal du være så vulgær, ufin og politisk ukorrekt du bare kan, så skal vi se hvordan Erik reagerer. Kjør! Hei! Oi, bomma. Har du ikke rytme? Jo, nei, jeg bomma. Takk for jingle, Maria Troøyen. Verste jeg har hørt. Sier dagens gjest, som er... Aller verste jeg har hørt. Er det sånn? Da har du ikke... Du gjør noe annet, Maria. Hva skjer? Og vi har fått inn den uka her, så har vi fått inn en herlig røst. Jeg vil ikke si det er en kritisk røst, men det er en røst. Hvis du ser for deg en bulldozer er en røst, så er det deg, Henrik Flatseth. Velkommen hit til oss i topp 3. Takk. Går det fint med deg? Du måtte starte dagen med energidrikk. Hæ? Det er ikke ofte man hører mennesker som starter med energidrikk på tirsdager. Og som har fullført videregående. Her pleier å være dårlig med oppgående folk her. Nei, men jeg tenker mer folk som begynner dagen med energidrikk har som regel ikke fullført videregående. Ja, men jeg har sjeldent behov for energidrikk, fordi det smaker noe så j***. Men i dag så var det bare, jeg måtte ha effekten. Jeg måtte gulpe ned på en sånn Red Bull uten sukker. Selv, ja, for jeg driver slanke med også da, samtidig. Så den var jo helt... Nei, men nå har du allerede brukt opp stygge ordkvota vår allerede, Henrik Flatseth. Du er hissig. Har vi bare plass til to? Da er det to som er kvota. Men er du, bortsett fra hvis du legger... Da ryker den. hvis du fjerner all bitterness in your body, hvordan har Henrik Flatseth det i dag? Stand-up-komiker, en av de, ja, jeg vil si en av de 100 morsomste menneskene i Norge. Ja, ikke halvgjern til. Nei, det er jo brukbart. Jeg har jo fått så sommeren, skal vi snakke litt om sommeren da, eller? Er det det? Ja, gøy da, vi er fortsatt i august, så... For den har jo vært, nå bruker jeg tredje, helt jævlig. Jeg har den. Ja, jeg må få lov til å bruke sånne kraftsalver når ting har vært helt... Ja, men hvorfor det? Fått bikkje, det første. Er vi ned i et stand-up-set nå? Nei, jeg bare sier jeg har fått bikkje. For der er det mye ljug. Jeg fikk bikkje her en dag. Det er mye ljug i stand-up, men det her er sånn at jeg har fått en bikkje som heter Snella. Ja. Du har kalt henne Snella. Litt, du fikk ikke en bikkje som heter Snella. Jeg fikk en bikkje som heter Sina, og så valgte vi om mulighet. Enn det som var i bissepasset til den der. Jeg hadde lyst til, man vil jo, folk elsker hunder, og jeg trodde jeg elsket hunder, men er det lov å si at jeg har hatt lyst til å drepe den da? Ja, men jeg har hatt lyst til å drepe den. Bare kaste den i dass. Da hadde den bare stått og rullet på opp på skåla der. Og du ville dratt den også? Jeg hadde lyst til å bare kverne og kaste den rett i grønn pose da. Og få de der i bisseutstyret i henholdsvis blåpose og restavfall. Fordi det er så mye bjeffing og biting og piping og faenskap da, at det er ikke et bærekraftig prosjekt. Har dere hund? Nei, okay. Familien min har det. Ja. Men legg merke til at nå prøvde jeg bare å komme med et spørsmål. Sånn, hvordan var sommeren? En mulighet til å åpne en positiv dør, men det finnes ingen hos Henrik Flatseth akkurat i dag. Så var jeg Auschwitz. Hva er det? Er det helt morsomt det, Erik? Jeg og damen var i Krakow, så tok vi toget, ironisk nok, ut til Auschwitz. Denne turistattraksjonen i utkant Krakow, hvis jeg kan si det. Hvis du bare setter litt på pause. Det her er jo episode nummer, jeg vet ikke, par og 20. Hvorfor skal du pause? Jeg må sette på en liten pause, fordi det er første gang jeg har opplevelsen av at vi får vaktmesteren inn i studio. Hvorfor det, sier du det? Det er så rart at du har den. Ja, fortell videre om historien da. Jeg var i Auschwitz med dama, og var ikke særlig fornøyd. Nei. Det var et turistfelle. Det er det. Skal liksom ha
12 slotter for baguetten og... Nei, nå begynner det å... Greit, vi kan være litt joviale her, men nå begynner det å stange opp I taket her, altså. Ja, vi kan jo si det, Erik. Hva greia med 12 slotter for en baguett I Auschwitz? Men Erik, vi kan si det nå at før du kom, så ga jeg Henrik en liten utfordring. Ja, du gjorde det? Ja, for han fikk en utfordring at han skulle være så politisk ukorrekt og ufin som, og vulgær som han kunne, og skulle sjekke om du reagerte. Og det gjorde du. Så kan du si at det er meningen nå. Første replikk her. Du så svett I panna, Erik, og du har gnidd deg I trynet. Altså, jeg har sovet så lite I natt, og tenkte jeg orker ikke en time med kontering av... La meg bare få stoppa det med en gang her. Dette kjører jeg. Du reagerte på ordet. Nei, men det var bare noe med innstillingen. Jeg så at når du ligger tilbakelent... Oi, oi, oi. Nei, men det var fint å ha deg en vanlig Henrik Flatseth nå. Ja, men jeg er helt vanlig. Jeg er egentlig kjempeform, jeg. Du betaler gladelig. Du betaler gladelig 12 slotter du, for baguette på Asics. Det kostet ikke 12 slotter, selvfølgelig. Det var kostet 2 slotter. Ja. To slotter for å komme på dass. To helt vanlige sånne. Like mye baguette og dass. Ja. Det jo... Oi, kjempe... Nei, det var en utrolig interessant opplevelse. Ja. Og jeg merket at jeg håpet du skulle avbryte meg, for jeg kom lenger inn I... Men det sant at vi var I Krakow, og at vi tok en tur ut til Auschwitz. Ja, det synes jeg fint. Du det passer bra, for I dag så skal vi på en måte være... Jeg vet ikke om vi trenger å være politisk korrekte eller ukorrekte, men det jo da vårt lille rom til å komme med politiske ytringer. Ja. Dagens topp tre, det jo da... Topp tre tiltak hvis vi var regjeringen. Ja. Og